Samarbejder dessa skiparna ved skiparna The Matrix, filmen som tjente flere milliarder. Så det snur som en skipan som byggt og en hugsan. Og vi tar de gamle skiparna, så hvis vi koker det ned i smalere, så snur det seg øyene en lakna vertan som sier hva personen ikke kan gjøre. Til tar vi det byggt disse skiparna og på. Hva personen ikke kan gjøre, og tilfører seg at penger og tid er det bare noe som har sett vekk, gjør så vel, her er forsøkerloven, eller her er lov, her får seg penger og tid til, gjør så vel. Så jeg vil så tenke å holde fast i sin Matrix. Skikkelig var satt i en stål, her er sosialrådgjører som skal utgjøre, men skal utgjøre, og til det så kom det nye seg så får personen en opphatt. Her vil, hvis jeg tenker at Matrix, her vil plukket opp under Matrix. Skipan er gau, men er byggt og skreiva fortsetting. Det er skikkelig slipper ikke ut av skipan, det er om det så vilja det eller ikke. Og jeg har et utøvselig døme som jeg tror jeg leser her fra meg. Det er en person som er veldig under underbygg, og så vil bursjord, spiller kan slippe arbeid, og her er det som alt bygger på, og jeg siterer. Eisen vil anmastående vise at du høvesregler, jeg tar folk i under endrebygging, så eier vi kommer det ikke et arbeid etter at overlysene, men skal legge alle orsker i overlysene, så er det beste å slutte fast. Det er medvirkende anmastående. Han legger ikke alle til skikkelig eller person. Vi har et vel. At det var bortsett på andre versker på det høyreseklet, jeg tar folk i rundt andre skipan, at vi ikke har noe arbeid, at skikkelen skal være fast i skipanene, at han skal være fast i Matrixen, så at sosialistiske hoksan kunne styre borgerne i økle nøyga, ikke skal si som man vilja, eller arbeid, men her på noen åpne frase, økla, vi bortsett på andre versker på det høyreseklet, at tar folk i andre skipan, skulle ikke være med frase arbeid, at folk i Øyres arbeid skulle ikke fastlæse skipene, de skulle ikke være fast i Matrixen, men frelse til at Øystein og borgerne vil være fast, til mennesker er ikke lykke, men vi er ikke lykke tryggende for samfunnet. Takk for det.